Ja, det med en katolsk kirke i Norge som opprettholder den tunge, gode og viktige sammentraditionen som egentlig den norske kirkes. Men vi gjør det med Johan Olavrud, vi gjør det med Brorsson, vi gjør det med King. Vi er der i en sånn kirkekulturell kontekst. Ja. Det var bare, jeg vil gjerne si det siden du sa med Johan Olavrud. Ellers er tema, hva har vi i vårt lov? Det er et stort, tungt og viktig tema. Og det er et sentralt tema. Du kan si det er fundamentalt. Og jeg har ikke tenkt til å gjøre noe annet her enn å utlegge så godt jeg kan kirkens lære, og det betyr skriftens lære, om hva dåpen er og betyr. Og det er mange aspekter ved den, og det er veldig viktige aspekter som vi står overfor når vi går inn i dåpslæren og dåpspraksis. Det vi begynner med, noe jeg ikke, jeg vil si, jeg liker det kanskje ikke å gjøre det, men noen ganger så kan det være greit. Og da skal jeg være litt personlig og litt biografisk, og selvbiografisk, for å si det sånn. Så vi liker å få et litt sånn innsteg. Det er enkelt og greit, jeg får bare si det sånn. Jeg er jo konvertitt, jeg er oppdratt i kirkelig lutheran. Barnedåpen var viktig, og i den ble vi Guds barn. Og hjemme var det ganske strengt. Min mor likte aldri at vi gikk i menigheter hvor de hadde, eller forsamling, hvor de hadde barneomvendelser. Det vil si Frelsesarmeen og pinsemenigheter og slikt. Nå stakk jo dit likevel, særlig Frelsesarmeen, for det hadde disse morsomme filmer. Men det var liksom, det var grensen hjemme da. Vi som gønt var kristne, og dette var avgjørende oppdragelse. Men når du er blitt eldre og kom ut i det vanlige ungdomsmiljøet, det kristne ungdomsmiljøet, så møtte jeg andre tradisjoner. Og da var det særlig viktig at man måtte ha en emosjonell opplevelse eller en stor erfaring for virkelig å bli regnet som troende. Og var det viktig, de som var virkelig strenge, de mente man måtte vise til en bestemt dag. Ja, en time da det ble omvendt, og ellers var mange utenfor. Og mange slet med det kravet, det vet jeg. Jeg gjorde ikke det akkurat, men jeg syntes det var litt tryggende, det må jeg jo si. Men etter hvert så skjønte jeg hvorfor det kom. Og det skyldes noe som går midt inn i vårt tema, nemlig spørsmålet var, hvordan skal Kristus, hans frelsende liv, død og oppstandelse, bli min i troen og livet? Hvordan skal Golgata der i fortiden bli mitt i nåtiden? Og det som protestantismen da hadde som løsning, det var en ganske enkel. Det skjer ved forkynnelsen av Guds ord i til Bibelen. Der mottar vi kunnskapen, og der får vi ta den til oss og tro den. Men da kommer det snikende inn, det er i hvert fall erfaringen for mange, et snikende krav som sier at ja, hvordan tok du imot, er du sikker på det, og det er kanskje er det riktig med deg? Det kom inn, og det er den erfaring som mange, ikke minst i min generasjon, har hatt. Men da kommer kirken, og Bibelen kommer med sitt svar, og det er såre enkelt, og der kan vi starte. Før Kristus gikk hjem til Faderen, sa han til de 11 apostler, «Jeg har fått all makt i himmelen og på jorden, og derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler, døp dem til Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn, og lær dem å holde alt jeg befalt dere, og se jeg jo med dere alle dager inntil verdens ende.» Vi kan denne lille teksten, misjonsbefalingen, og den har kanskje blitt litt slitt for oss, litt rundt i kantene, vi tar det liksom som gitt, men her er altså svaret. Frelsen bundet på Golgata har nådd oss gjennom den apostoliske sendelsen, som de 11 ble pålagt, det kommer igjen til Mathias og Paulus, og i denne sendelsen lå forkynnelsen av evangeliet til alle folk, og dåp inn i fellesskapet med den trene Gud, til disippelskap i lydighet mot Kristi befalinger, og visshet om å kunne følge ham helt fram til målet. Dette gjelder den enkelte troen og det gjelder kirken, og vi kan
si til våre protestantiske venner. Vi står sammen om å forkynne Kristus, og vi holder frem av troen. I troen ligger også omvendelse til nytt liv. Alt dette står vi sammen om, men vennlig vil vi peke på at her en større fylde, her en dypere andre virkelighet, og den trer frem ved den apostoliske og platonske kirke, som Kristus gav i oppdrag å være frelsens bevegelse gjennom hele historien. Den en organisasjon, den en institusjon, og den tuftet på apostler og profeters grunnvoll, og den opprettholdes levende, og den utbres ved dopen. Og den alltid forent med Herren, en stadig gjentagelse av hans forsoningsoffer på hans tre. Dette egentlig svaret, og det et, på mange måter et enkelt svar, men det et veldig grunnleggende svar. Og da kan vi stanse med det som vår kirke sier om dopen på en grunnleggende måte, og det må vi lære oss å huske, de som har lært det, men det også noe som går til undervisning. Den hellige dop er grunnvollen for hele det kristne livet. Den porten inn til liv i ånden, og døren inn til de andre sakramentene. Den frigjør oss fra syndens makt, og gjenføder oss som Guds barn. Vi blir lemmer på Kristi legeme, og slik innlemmer til kirkens fellesskap. Og da får vi si, her kommer egentlig disposisjonen for det jeg vil si til dere i kveld. Det som er viktig, det å lytte til hva Bibelen sier, hva kirken sier, nettopp om det som de aller fleste som her har fått del i ved sin dop, men i dag blir det flere og flere som ikke døpt, og de blir heldigvis døpt og konfirmert hos oss. Det stort å oppleve det, se det, voksendopen i vår egen kirke. Dette den nye situasjonen vi i, men vi der som kirke, og vi der med dopens nåde. Det mange som snakker om Gud, og noen holder frem at de tror på Gud, og de erfarer Gud, og det bra. Guds tro bedre enn optisme. Men det langt færre som snakker om Kristus. Det litt vanskeligere. Og det blitt stadig vanskeligere, kanskje. Men når vi går inn i kirkerommet og den røde lampen der fremme ved alteret lyser, da vet vi at Kristus der i sitt tabernakel, i den innvide hostie, de innvide brød. Vi lager altså ikke vårt eget gudsbilde. Og det leste jeg nettopp i en eller annen som intervjuet til en av de kristne dagsavisene. Han sa da, det fikk jeg et nytt gudsbilde, liksom. Han opplevde det at det ble mye forandret, han fikk et nytt gudsbilde. Vi ikke så åndelige at vi greier det. Vi ikke så flinke til å lage oss våre egne gudsbilder, men vi trenger det heller ikke. For Gud har gitt oss et bilde i Kristus, ikke bare et bilde, men i det bildet, og i tabernaklet, og i gudstjenesten eller messen, så det et real nærvær i sakramentene. Katolsk tro gir åndelig liv. Men da får vi komme det neste punktet som jeg vil understreke. Katolsk tro og Bibelens tro gjennomført materialistisk. Og forstå materialistisk på riktig måte. Dopen gjør oss til materialister. Troens mysterium Guds nærvær i materien. Apostel skriver i sitt første brev om Noahs ark, 3. kapittel. I den ble noen få mennesker, 80 alt, frelst gjennom vann. Det et bilde på dopen som nå frelser oss. Det frelser også dere, sier han til sine brevmandater, selv brev til apostel Peter. Frelst ved vann. Frelst i og ved dåpen. Og alle som veldig åndelige, de synes at dette blir litt voldsomt. Og litt, det blir liksom litt lavt. Det blir liksom litt materialistisk. Men Bibelen tegner det opp for oss. For alt i den gamle pakt, så tegnes dette bildet av dopen som kommer i den nye.
Den gamle pakt, det gamle testamentet har et frempek til dåpen som vi får i vår kirke. Da Israels folk dro ut av Egypt, ble de forfulgt av faraos hær, så satte de over Sivsjøen, som er en arm av Rødehavet, og de ble reddet. Havet reddet dem, og som det står, og de gikk over tørstgodt på bunnen. Vannet sto på begge sider, og Israel gikk tørstgodt over. Men fienden dro ned i vannmassene. Gjennom vannet i Jordan, som oversvømmet dem, kom Israel inn i det lovede land. Som ikke oversvømmet dem, det de kom igjennom på samme måte, vann og frelse hørte sammen. Og profeten Jesaja forkynner det slik: For Herren er min styrke og min sang. Han er blitt min frelse. Med glede skal dere øse vann av frelsens kilder. Og det gjør vi når vi døper. Og profeten Jeremia klager overfor Gud over sitt folk. De har gått bort fra meg, sier profeten. Kilden med levende vann. Og det er ikke tilfeldig at vann blir et frelsens instrument, for vann er et avgjørende forutsetning for liv. Det skrives i skapelsesberetningen: Jorden var rød og tom, mørket lå over dypet, og Guds ånd svevde over vannet. Liv og vann hører sammen. Intet liv. Gud velger på en måte ikke sine frelsesmidler tilfeldig. Det er ikke sånn. Hans frelse ved å velge de naturlige midler. Vann blir brukt til frelse. Brød og vin, som vi tegner på, blir mat for å leve. Bruker han i eukaristien. Og ved vann til brød og vinen, som gir naturlig liv, så gir han også det overnaturlige, evige livet. Og det er litt rart å se, tenke på det. Du ser vann, og det er så nær, det er så nær. Det er liksom selvsagt, men så er dette et frelsens middel. Det er Guds visdom. Jeg husker en gang, jeg tror det var rett før jeg konverterte, tror jeg, var i Roma, og så var vi i en liten gruppe, vi satt på et bord der på en kafé, og så kom kelneren da, og så bestilte vi, og så kom han, så satte han et kurv med brød på bordet, og så tok han opp rødvinsflasken. Og helt i. Så tenkte jeg, veldig naturlig, vi skulle begynne å spise. Her var nattverden, eukaristien, nærværende i potens. Dermed den lå der, klart i det naturlige, men det ble varetatt, det ble helliggjort av Gud til å formidle. Så dåpen har sin bakgrunn i den gamle paktik av Israel, og den er det da som pekes det frem. Men det er et lite mellomspill i Bibelen, og det er også katekismen opptatt av, og alle kristne har vært opptatt av det til alle tider. Det er et lite mellomspill mellom den kristne dåpen og dåpen, eller bruken av vannet til frelse i Gammeltestamentet. Det er Johannesdåpen. Og den må vi si litt om, for den lurer man fælt på hva skal det bety, dette med Johannesdåpen. Og da kan vi gjøre det på en enkel måte. Da vet vi hva Johannes gjorde når han forkynte og døpte. Han forkynte til omvendelse, synsbekjennelse av et liv. Han forkynte for at mennesker skulle begynne et godt og rett liv, og så døpte han dem til omvendelse. Og så kommer Jesus til ham, og så sier han: Det er ikke jeg som skal døpe deg, det er du som skal døpe meg. Johannes blir veldig perpleks når Jesus kommer, han skjønner at dette er Messias. Han vet ikke hva han skal gjøre, men så sier Jesus: La det skje, da er jeg ferdig. Dette må skje. Og så går han inn i dette, han går inn i den gamle pakten, og så gjør han noe mer. Den gamle paktens dåp til nytt liv, omvendelse, det blir sprengt, det blir åpnet, det blir noe mer, noe langt mer. Og det ser vi når, det skjønner vi når ånden kommer ned og sier: Dette er min sønn, hør ham. Det er altså kommet noe helt nytt.
det er det vi skal snakke videre om nå. Hva er det nye som kommer? Dåpen er ikke bare, som Johannesdåpen, til et nytt moralsk liv. Viktig og riktig, men det er noe mer, og det peker enda lenger frem. Det peker egentlig mot den siste slutt av historien, og det kommer i Guds rike, og det kommer litt til. I middelalderen hadde man et uttrykk som jeg lærte første gang med professor som var skikkelig protestant. Han sa sakramentene virker ex opere operato, sa han. Det var noe, det var kanskje godt han sa det på latin, for mange i den forsamlingen, de var veldig protestantiske, så de ville nok synes det var det voldsomt. Men det mente han, og det stod han for. Dåpen, sakramentene, virker ved å bli utført. Den virker ved at mennesket blir støpt med den, i den tredje Guds navn og senket ned i vann og løftet opp igjen. Det er en grunnleggende betingelse for dåp at dette skjer på denne måten. Dåp kan, bare, kan utføres av mange, av legfolk, av, i andre kirkesamfunn, og før har vi også dåp som vi anerkjenner, men samtidig så er det det som må være til stede. Det må være de rette ord, det må være de rette stoffet, de rette materien, det må være vannet. Dåp i treenighetens navn. Og hensikten må være at man døper for at vedkommende som blir døpt skal bli en kristen. Og da kan vi på en måte si at voksendåp er på en måte den normale dåpen. Og sånn var det jo fra Reformasjonsmarken, og sånn var det i en gamle kirke. Men for om dåpen skal få den nådevirkning som er forutsatt, må den som søker dåpen ha en forberedende tro, en begynnende tro, som er kommet til forkynnelsen i evangeliet. Hørt om Jesus, skjønner at dette er noe å ta tak i, kommer litt videre, og skjønner at denne Jesus får et del i ved å bli døpt. Og derfor spør presten ved begynnelsen av dåpshandlingen, hva søker du i Guds kirke? Og svaret er, de som står der, eller den som står der, dåpen. Og søker dåpen utenfor troen. Det er en hensikt i det, og hensikten er å vokse i troens fylde. Komme dypere og dypere inn i det livet som dåpen har begynt. Dåpen er porten, og derfor gjelder det å ikke ha sperringer som gjør at den ikke utvikles og blir til vekst. Og vekst, men veksten skjer ikke med oss alene. Vi er døpt inn i en kirke, vi har fått alle sakramentene, og særlig viktig er de to grunnleggende botsakramentet og eukaristien. Det er viktig for oss for å komme videre. Og da kan vi si at botsakramentet får en særlig betydning, for det kalte man i den gamle kirken, tidlig i den katolske kirken, kalte man det for den andre redningsplanken. Det vil si, hvis man er døpt og kommer langt ut, langt bort, kanskje til dødssynd, så er den andre redningsplanken der, og det er skrift. Det er boten hvor presten tilsier Guds forlatelse og tilgivelse og for Kristi skyld. Og denne tilsanden er en sakramental virkning, slik at vi kan få et ny giv til et nytt liv. Så er det mange som spør hvorfor døper vi barn? Og det er jo et stort stridsspørsmål, så jeg må berøre det litt her. For vi er alle født, alle som er født med arvesyndens anlegg og svakhet. Ved dåpen blir vi løst fra syndens og dødens onde skjebne. Barnet har ikke den motvilje og mottro som etter hvert utvikles hos den voksne. Og derfor sier Jesus i Markus 10, og de bar små barn til ham for at han skulle røre ved dem, men disiplene truet dem som bar dem. Men da Jesus så det, med han harm og sa til dem, la de små barn komme til meg, hindre dem ikke, for Guds rike hører slike til. Sannelig sier dere, den som ikke tar imot Guds rike som et lite barn, skal slett ikke komme inn i dem. Så tok han dem på fanget, og la henne på dem og velsignet dem. Barnet hører hjemme i Guds rike. Derfor skal også vi ta imot Guds rike som et lite barn. Det vil si i tillit tro, enkelt, uten egentlig å ha så mange av
store motforestillingen. Vi gir oss hen til Kristus, det er å tro, og det er innom selve dåpen. Men barnet må også ta imot det, det glemmer man. Og så la man det være slik at barn er liksom kvalifisert i Guds rike bare ved å bli født. Nei, de må også komme dit enn at de blir døpt. Og blir de ikke døpt, så er vi gjerne overlatt som mulighet til Guds nådige kjærlighet og rettferdighet. Men vi har pålagt at barna også må døpe. Barna hører med i Guds rike. Barna er satt inn i verden, der onde makter truer oss. Derfor ber presten for dåpen at sønnen, som Faderen har sendt i verden, skal befri oss fra den ondes makt og føre oss fra verden inn i Gud. Derfor forsaker vi også djevelen av hans vesen før vi bekjenner troen. Dette er en gammel skikk i kirken, og den er viktig. Da kan vi si kanskje et sånt svar, innledende svar, et første svar. Hva har jeg med dåp? Og kanskje det viktigste svaret er, ved dåpen er jeg tatt inn på Guds side, i den kosmiske kampen mellom Gud og Satan som foregår i historien. Hva betyr det å være på Guds side? Hva gir Gud oss i denne kampen? Vi har alt sagt det. Dåpen frier oss fra syndens makt og gjenføder oss som Guds barn. Altså, dåpen er, den har, når et menneske blir døpt, så har det kosmisk betydning. Et menneske rykkes ut av den ondes mulighet til virkelig å påvirke dem. Det drykkes ut inn i et annet rike, inn i en annen verden, en annen virkelighet, som er Guds virkelighet, nådens virkelighet. Og det må vi ikke glemme. Selv om vi vet at så mange ganger får det onde og onde krefter makt over oss, og vi faller i synd. Vi har synder som vi ofte faller i, det er synder som er alvorlige, tomme synder, men vi er altså stadig under dette angrepet, men vi har i dåpen fått noe som overvinner syndens makt. Hvordan frigjøres vi fra syndens makt? Viktig å forstå når vi er satt inn i kampen på Guds side. Og Paulus skriver i Kolosserbrevet, gjeldsbrevet mot oss, slettet han. Han tok det bort fra oss, da han naglet det til korset. Han kledde makten og åndskreftene naken og stilte dem fram til spott og spe, da han viste seg som seierherre over dem på korset. Kristus er seierherre, Kristus er viktor. Det er budskapet apostlene gikk ut i øynene og de andre hedningene. Og dette budskapet, det er budskapet fra den tomme grav, og enda vi går like mye fra erfaring som den, av den oppstandene som apostlene gjorde selv. Apostelen forfremstiller dette klart i Korinterbrevet. Han avslutter kapitlet med triumferende utrop. Døden er oppslutt, seieren er vunnet. Døden er din brodd, døden er din seier. Dødens brodd er synden, og syndens kraft er loven. Men Gud er et takk som gir oss seier ved Jesus Kristus. I det gamle Israel så vant Gud militært. Nå vinner han på en annen måte. Han som er seierherre, som Kristus, han som er seierherre, han vinner gjennom nederlaget. Han henger på skafottet. Han dør, men likevel seierherren over døden. Vi da kan ikke fatte hvor hårreisende dette budskapet egentlig var når det kom ut i verden. Hvordan skulle jødene forstå det, de som lengtet etter seier over den romerske okkupasjonsmakt? Og hvordan skulle romerne forstå det? De var jo tidens mest effektive militærmakt. Det var noe som var helt naturstridig, egentlig. Død gir liv. Livet seirer ved døden. Og dette er et veldig viktig trekk i apostelens undervisning om dåpen. Det er det vi finner i uttrykk veldig flott i Romerbrevet kapittel 6. Døpt til død for å få liv. Sakramentalt nærvær av langfredag og påskemorgen til vår frelse, til nytt liv gjennom død. Vi blir ett med Kristus i hans vei til Golgata, inn i døden. Frelsen er ikke billigere, og vår helliggjørelse er heller ikke billigere. Frelsen er heller ikke mindre herlig, for vi er ett med Kristus i hans oppstandelse, og seier over synden, døden og djevelen.
Vet dere ikke alle vi som ble døpt til Kristus Jesus, ble døpt til hans død? Vi ble begravet med ham da vi ble døpt med den dopen til døden. Og som Kristus ble reist opp fra de døde ved sin fars herlighet, skal også vi vandre i et nytt liv. Har vi vokst sammen med Kristus i sin død, i en død som er lik hans, skal vi være ett med ham i hans oppstandelse som er lik hans. Vi vet at vårt gamle menneske ble korsfestet med ham for at den kroppen som er underlagt synden skulle tilintetgjøres, og vi ikke lenger skulle være slaver under synden, for den som er død er befritt fra synden. Langt skriftstykke, og den burde man lese om igjen, for den er fylt av den bibelske lære om dopen. Men la oss stanse litt til den siste. For den som er død, befritt fra synden. Befritt fra synden. Ja, så kommer da kanskje det noen frister og sparker bort i kroppen vår. Og så sier han, du må våkne opp, du må komme inn, nå må du begynne å nyte livet. Og så kommer han, for han tror vi er levende. Og synden skal kunne friste oss og bli dominerende i våre liv. Det går ikke, for vi er døde i Kristus. Han har ingen myndighet over oss. Vi er døde fra den myndighet og makt som den onde har kunne hatt over oss. Vi er befridde ved død. Men så er det noe nytt og noe annet. Det er et nytt liv. Og det nye livet, det er en fylde av dåpen. Det er dåpens formål å føre oss inn i. Og det beskrives på så mange måter. Vi må gå inn på det på forskjellig vis. Vi blir nye skapninger. Vi blir født på ny. Å være nye skapninger, det er også en revolusjonerende tanke. Nye skapninger, født på ny. Så husker vi på den jødiske aristokraten Nikodemus som kom til Jesus om natten for å samtale med ham. Han hadde jo innsett at Jesus var en veldig viktig og fantastisk lærer, en gudbenådet lærer. En som kom fra Gud. Og for Nikodemus ble nok samtalen langt mer interessant enn han først hadde trodd. For Jesus konfronterer ham straks med det evangeliske enten eller. Dette enten eller er knyttet til dåpen. Ingen kan se Guds rike uten å bli født på ny, slår Jesus fast. Nikodemus blir litt kverulantisk, og så sier han, hvordan kan en gammel mann komme inn og bli født på ny? Hvordan skal han komme inn i mors liv? Det er jo liksom å gjøre Jesus til en sånn idiot. Men det er en sånn farolatisk innmelding. Men Jesus svarer, den som ikke er født av vann og ånd, kan ikke komme inn i Guds rike. Nyskapning Kristus ved ånd og vann. Og denne nyskapning peker fram mot det fullkomne Guds rike. For vi har fått del guddommelig natur, og den kommende verden skal den likedannelsen vi har med Kristus i dåpen av troen foldes ut slik at vi blir ham lik. Og ved dåpen har vi allerede begynt på den veksten fram til fullkommenheten i Guds rike. Og da kommer vi til noe som mange, sånn som er viktig å holde sammen, men nå har jeg også skille fra hverandre. Det er dette at dåpen er individuell. Kristus er død for alle, men vi blir innkodet som enkeltmennesker i hans kropp, på en kvist på hans tre. Derfor er dåpen noe vi mottar som individer, men den er også kollektiv i sin virkning. Et fellesskap er det som gir oss dåpen. Jeg husker så godt på menneskeheten, men jeg vet ikke hvordan man kom inn på det, det var Vittorium, men det var veldig mange der, og så var det en som hadde vært et sånn stormøte et eller annet sted, da. Så sa han det at, og der ble jeg døpt, sånn. Og så spurte da, hvilken menighet ble du døpt inn i? Nei, det ble litt vanskelig å vite hvilken menighet han kom inn i, for der var liksom dåpen fritt, sånn fritt tilbud. Og det er fjernt fra den bibelske tankegangen. Vi mottar den i og ved et kollektiv som er kirken. Og derfor spør presten domsfølge, som jeg nevnte i stad, hvilket navn,
vil de gi deres barn? Og så kommer navnet. Han svarer Ola eller Kari eller Per, eller i vår kirke så svarer man med navn fra hele verden. Men og så spør han, hva ber dere Guds kirke om for barnet? Og svaret er dåpen. Men andre ord, dåp og kirke kan ikke skilles ad. Og det ser vi i vår egen liturgi. Og så kommer da det mektige læresannheten om dette. Vi ble døpt igjennom til å være ett legeme. Kirken som Kristi legeme, med de mange legeme. Og dette er dåpslivet. Å leve i ånden, i be Kristus, i kirken. Og da har vi hele, som jeg, den kan du lese, så jeg skal ikke gå inn i detaljer på den, men jeg kom der mot slutt. Da kom vi inn på Romerbrevet kapittel 12. Fordi Paulus har skrevet av dette sværet skrift om masse vanskelige dogmatiske spørsmål og viktige spørsmål. Og han kommer da om dåpen, han skrev om Israel. Og så kommer han da til slutt i kapittel 12 om hvordan vi skal leve. Derfor formaner jeg dere med Guds barmhjertighets søsken. Vær kroppen fram som et levende helligdom for Gud. Og ut gjennom hele kapittelet så fremstiller han dette dåpslivet på to måter, det han har sagt allerede nå er, men det er et liv i menigheten. Det er et liv i med nådegaver, tjenester, oppgaver. Og det er et lov, og det er et prestelig liv. Det er et prestelig liv, det er et offrende liv. Vi vet at vår prest offrer Kristus på alteret til Faderen, til soning for oss og hele verden, alle, og for levende og døde. Vi har kommet inn i et fellesskap der vi er prester. Vi er ikke som presten ved alteret, men vi er prester som fremtrer som takkofrende prester. Vi gjør tjeneste ved å ofre oss for kirken. Og derfor kan vi være helt konkret når vi tenker på dåpen. Vi kan tenke, hva gjør jeg i kirke? Hvordan bidrar jeg med mine gaver? Hvordan bidrar jeg med mitt, det jeg har ytet inn i dette fellesskapet? Det er veldig viktige spørsmål. Helt konkrete spørsmål. For vi er døpt til å tjene hverandre. Fordi vi er da satt inn i dette store fellesskapet. Og så rundt oss er det da en sky av vitner som vi har i brevbrevet sier, og over oss og rundt oss er det til ferien. Det er jo sånn vi jobber med Sankt Olav, helgenene, den triumferende menigheten, vi er en kjempe menigheten, der vi satt inn. Og så kommer han da med en veldig fin formaning utover dette kapittel 12 som dere får lese om igjen. Det kan være lese det. Han sier om til de døpte, som er prester i Kristi legeme, la kjærligheten være oppriktig, avsky det onde, hold dere til det gode, elsk hverandre inderlig som søsken. Se til andre høyere enn dere selv. Vær ikke lunkne, men ivrige. Vær brennende i ånden. Tjen Herren. Vær glad i håpet, tålmodig i motgang. Utholden i bønnen. Vær med å hjelpe de heldige som lider nød. Og legg vind på gjestfrihet. Velsign den som forfølger dere. Velsign og forbann ikke. Gled dere med de glade og gråt med de som gråter. Hold sammen i enighet. Gjør dere ikke høye tanker, men hold dere gjerne til det lave. Og vær ikke selv. Gjengjeld ikke ondt med ondt. Hold tanker for det som er godt for alle mennesker. Hold fred med andre, om det er mulig, så langt det står til dere. Ta ikke hen, mine kjære, men overlatt redden til Gud. For det står skrevet, hevne hører meg til. Jeg skal gjengjelde, sier Herren. Og så er det så endelig å tegne opp et kristen livsstil. Et liv i menigheten, et liv i dåpen, åpningen inn til dette livet. Og da kommer det mange ting på plass, som mange kristne spør. Ja, hvordan skal jeg kunne oppfylle bergprekenens krav? Ja, her tegner han opp bergprekenen, det er det han egentlig gjør. Og så involveres vi i dette livet. Og så kan vi kjempe dette livet, for vi er ikke kommet fram enda. Men kirken er med oss, kirken tar hånden om den døpte. Og det har jeg sagt mange ganger til venner. Jeg tilhører kirke der. Prestens første oppgave, ikke første oppgave, men en viktig oppgave for alle som er med i kirken, det er at vi skal nå fram og bli frelst. For vi er døpt i den kirken som presten vår er ansvar for. Den menigheten som vi trodde han. Og derfor er dåpen porten inn til så mangt. Og
den er en port inn til noe som peker inn mot den evige salighet. Det må vi være klar over. Men det er slik også i den evige salighet, som kona sa på et bedehus, så sa hun at ja, det blir godt å komme til himmelen, da trenger jeg ikke å tro mer. Og det er jo sant, som det er sagt, da trenger vi ikke å tro mer, da ser vi jo da. Men vi kan også si når det gjelder dåpen, ved dåpen og badet til gjenfødelse og fornyelse, da har dette sakramentet og det som heter, da er vi nådd fra og fullbyrdet sin hensikt. Den hensikten da. Det står vi der.